Du filmer den. Det kan være lurt at vi bruker. La han bare få komme til nå. Ja, nå får han lov å lukte. Ja. Jeg må sjekke hva det var. Den er ikke tung den her. Hæ? Den er ikke så stor. Den er fin, kjempefin også. Den er fin. Ja, det er bare fint kjøtt, sier det. Bare luksus det her. Ja. Vi flå, og der kommer de opp. De har kjørt lenger enn de måtte. Jeg kan ikke vite. Nå er det bare sånn lett 5 minutter og fortsatt ned der. Ja. La han bare gå på den. Ja, han må nappe litt. Ja. Han har ikke fått nappa, han er helt psykisk syk. Han har ikke fått nappa, han har krise. Helvete. Han har fått krise, se lille kroppen. Å, dæken. Se. Åh, stakkars var du ikke nappe. Akkurat sluppet til. Rambo, kom her, kom! Nei, nå går han forbi den her, kan du bite den her, kan du? Nei, nei, han skal bare se. Nei, han vent på han, men han skjønner jo, han tenker på til deg, for da må gå han forbi vargen. Vargen er farlig. Han skal jo se noen nappe, så han forstår å gjøre det. Ja, nå ser han opp, hæ? Ja. Han var helt oppe ned i berget, var den. Ja. Han sa han. Neida. Da slett meg. Det er ikke bra. Han har ikke fått bust av en tann. En tann bust. Det er jo ikke så vondt når han biter, for han har jo bare en tann. Nå, nei, ramt opp ikke akkurat. Ja. En tann, heldigvis. Jeg var omma. Ja. Nå tok vi ryggen. Jeg sikta jo bak bogen. Jeg sikta på den. Rett i ryggen av den. Det gikk kjempefint. Det var litt vorm, det var ikke mye vorm inni. Nei, det var helt perfekt. Og så fint dyr enda. Nei! Nei! Du får lov å nappe dem du skal holde deg under ham. Prøv deg. Jeg sa jo det at den er bare 4 tagga, den er liten. Den er ikke så stor. Nei, slipper du ned der oppe. Ja, der er bålet, der hadde vi den. Og der oppe, hvorfor kom den så langt? Den var enda lenger opp. Den ramlet lenger over litt da, og så den var helt oppe ramlet selv. Nei. Den ramlet helt der oppe. Der er liten opp. Ja. Han har ikke fått lov å buste før nå. Å, stav. Du har holdt den unna. Nei, jeg kan ikke få han. Han gikk jo andre kvart. Ja. Det kommer jo ut på siden, og gør, går ut av siden veldig. Gjør ikke dette. Den gikk vi først med lille karen opp. Den gikk med Rambo.